Hei, og velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Som dere ser, så har jeg klippet meg hos frisøren på fredag. Jeg gjorde det på fredag, og da, ja. Nå skal jeg snart legge ut en Bø Sommerland-vlogg. Eller, ja, en Bø Sommerland-vlogg. Som jeg skal skrive på. Jeg hadde det supergøy i går. Fikk ikke filmet så masse, men jeg fikk jo filmet litt. Så, ja. Jeg fikk filmet litt grann, jeg. Det ble bare bitteliten vlogg, egentlig. Jeg trodde det skulle være en lang vlogg, men ja. Det ble det i hvert fall, da. Så jeg koste meg veldig på Bø Sommerland i går. Hadde det kjempestas. Men, ja. Så det var det jeg skulle si. Hadde det kjempegøy i går. Ja, så ja. Jeg hadde klippet meg på håret. Jeg hadde klippet meg hos frisøren på fredag. Så ja, så det vet jeg. Jeg håper du synes jeg var fin på håret. Skal snart legge ut en Bø Sommerland-vlogg. Det skal jeg gjøre nå. Jeg er kanskje litt for sjøla, men det går bra. Jeg har muligheten til å snakke i hvert fall. Kan hende at det høres litt for sjøla ut. Jeg vet ikke hvorfor, men det er jo bare sånn det er, da. Så, ja. Kanskje det er det at jeg har forandret stemmen. Jeg vet ikke helt det. Men, ja. Vi snakkes, ja. Etterpå. En gang. Så, ja. Så jeg håper du synes det var en bra dag i Bø Sommerland. Kanskje det er det at jeg er litt. Nei. Det var ikke det jeg skulle si. Det jeg skulle si var at jeg håper du synes jeg ble fin på året. Det er kanskje at jeg er litt trøtt. Det er nok derfor jeg har litt sånn rar stemme akkurat nå. Eller jeg vet ikke. Men, sånn er det. Men vi snakkes i neste video, om ikke så for lenge. Jeg ligger bare i senga og slapper av. Deilig å slappe av på en søndag kveld. Kan hende at jeg sender deg live etterpå. Det vet jeg faktisk ikke nå, men få se. Vi snakkes i neste video om ikke så for lenge. Ha en fin dag, folkens. Ha det!